Hei. Mamma litt lei seg I dag. Jeg sier ikke det for å legge noe press på deg, eller for at du skal føle at du må være sammen med meg. Det. Du så snill med mammaen din. Vet at du faktisk den eneste ordentlige familien jeg har. Og du skal ikke være noe verktøy for fjor. Vi lager vår egen plan. Og fra nå av så det du og jeg som bestemmer. Bare stol på mamma.